Hei! Nå skal jeg lage en sminkevideo, for at noen har spurt, og så ser jeg at jeg kan sminke meg, så derfor tenkte jeg at jeg kunne lage en sminkevideo. Så nå starter jeg, og jeg skal ut, så sånn sminker jeg meg litt sånn ekstra fint. Ja, skulle jeg finne svamp. Der har jeg brunkremmen min, ja. Bra maksfaktor. Så smører man bare klasjer på. Det er det beste. Jeg lover dere. Åh, i øye. Åh, da spyr svampen borte. Ja, da tar man med fingeren det beste ut av det. Nå føler jeg meg. Åh, gul nu. Åh, ja. Smørre. Åh, jadda. Øyen smerte. Det begynner en dag. Åh, i øynene. Ja da. Som dere ser, så har jeg gjort det da et par ganger. Kunne det vært mulig at jeg bare tok bort litt hår fra øynene? Bare, faen ja, perfekt, ja da. Jeg føler det meg fin, pen. Da må jeg selvfølgelig ha pudder. Litt brykløyene er ikke bra da for å skjule urenheter. Nå kommer jeg med pudderkosten min. Og veldig pen pudder som passer meg perfekt til hudfargen. Får du nesten som en egen 20 år. Ja da. Kvaliteten er for å ordne skilden litt. Man har alltid på halsen bare for å liksom ordne det litt. Dette ser jevnt og fint ut. Ja da. Smasher du bare ut. Gud. Jeg er så fin med brunkrem. Ja. Litt der da for brunkremen i nesa. Ja da. Begynner litt til å sette kjedeplater for å sette på musikk. Der, ja. Nå er det øyenskygge for henne som er litt. Brunkrem i nesa. Da begynner vi kvitt over øynene. Ja, som du ser her. Gnur det innerst i kroken. Og så innerst her. Ja da, det er bare godt. Litt nesten, ja da. Nesten i øyet. Og under øyet, ja da. Over, ja her bruker jeg veldig ofte da. For å mørke ut litt. Skal man på byen, kan man bruke mye sminke, vet dere. Gud. Jeg lager meg en liten kjønnhetsflekk også. Ja da. Ja, litt dramatisk, kanskje. Jeg har litt vanskelig tid i liv, og da... Og nå er det grå. Jeg må jo prøve det meste. Bare ta vel et prosjekt i overlandet. Og så hadde jeg sjekt over det andre. Sånn, ja, gud, damme. Nå var jeg fin. Og så er det på øynbrynet, selvfølgelig. Ja da, her er det bare å... Ja da. Gjør det fin og stor. Sånn, ja. Så mørk som mulig og tjukk som mulig. Sånn. Da var øynbrynene ordnet. Ja. Så er det eyeliner. Her lukker nøyene. Ja, det skal opp på øynbrynene. For å forme dem litt. Sånn, ja. Her former vi øynbrynene mine. Gud. Veldig flink med streker. Her er det bare litt pusking på øynbrynene. Du puster meg nok. Har litt sånn kjøsjing i nakken.
Sånn, ordner litt. Perfekt, perfekt. Så skal vi ordne en kjønnesflekk, tror jeg. Og ta, ja, ta litt svart over øynene, sånn. Global linje skal bare følge, vet du. Kjøpesende nakken. Jeg tolererer det kjøpt. Sånn, eyeliner. Kan jeg lage litt mønster i ansiktet? Det er jo lov å bare gjøre hva man vil når man skal ut på byen. Ja, jeg prøver å lage litt sånn sirkler. Sånn. Kan Goku ha gammel Goku i Gok? Skal vi se hva er klokka? Kanskje jeg skal ta meg telefonen på føtter? Her har dere da min iPhone. Nei, du ringer. Nei, du skal. Oi, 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 her ble det mørkt. Her ble det mørkt. Kan du klare over leppa? Kan du klare meg over leppa? Nei, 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 den er det ikke. Kom igjen, han kan. Så er det jo litt bra, selvfølgelig. Flenk å treffe. Du får jo litt sånn, hvis du skal kline med noen og du har litt sånn usje, så tror du kanskje at du har litt større munn. Når du har litt sånn rør nede. Litt inni og spiller litt lipglosslukt. Ja, da her går det fort for seg. Litt under nesa. Ja da. Smashing, smashing. Og så er det da mascara. Det er jo dødsvekt. Mascara, skjønner dere. Og så. Ja da. Ja da. Bare ta. Det synes jeg sminker meg, skjønner dere. Det synes jeg hvertfall det. Så det er jo blå, ikke? Det må vi ikke glemme. Det skal du liksom smashe ut i kinnene. Eller får du sånn varierende farger. Ikke bare brun, for det er ganske kjedelig. Ja. Smasher vi det ut. Laget litt mønster og indianer, kanskje. Indianer på byen, hvem liker ikke det? Ned i små embrynene. Ja, prøver å lage et hjerte, tror jeg. Ja. Har vi hjerteform i pannen? Ja. Du må bare tenke, var det noe mer, Sofie? Ja. Ordne farger utover halsen. Ja. Sånn. Da var jeg ferdig. Og håret i øyet. Sånn, ja. Vi har jo glemt å la håret for kvelden. Herregud. Å, Gud. Så må jeg bare rocke det til litt. Sleik, vet dere. Sleik er meget populært nå, men jeg har en feil skille også, men det er sånn. Man skal prøve litt nytt, vet dere. Ja.
Ja da. Får man litt sånn øyenskygge i håret og sånn, men det må man jo bare. Ja, da takker jeg for meg. Håper dere fikk noen fine tips her og ha det! Jeg sliter av alle.